Vi fulgte etter en krydderkjenning og havnet i Nunavut Bay i Kanada, det hemmelige hovedkvarteret til Jean Bissons fraktimperium. Som ung mann vandret han tvers gjennom Kanada som gullgraver i 1852. Han var ivrig og uforsiktig, og endte med å bli begravd i et snøras. Som ved et mirakel ble han holdt i live på grunn av den raske nedfrysingen, og 120 år senere ble han tint opp av drivhuseffekten. Han er et barn av sin tid og drømmer om å temme det ville nord, så han bygger demninger over alle elvene han ser og hogger alle de trærne han kan. For ham består fremskrittet av en skarp øks. For å finansiere denne enmannskrigen mot naturen begynte han å frakte krydder for klåbanden. Men likevel synes jeg litt synd på ham. Han er bare en vanlig fyr fra 1850-årene. På sin egen tid hadde han vært en helt, men i dag er han en skurk. Uansett så har han flere Clockwork-deler enn godt er. Hva en gammeldags type som Jean Bisson skal med de robotdelene, er et mysterium. Jeg vil nesten ikke vite det. Men som alltid er det bare et spørsmål om tid før jeg finner det ut. Jean Bissons togimperium. Snik deg inn og gjennomsøk arkivet hans. Da finner du sikkert ut hvor han har Clockwork-delene sine. Det høres ikke så vanskelig ut å gjennomsøke arkivet hans, men å klatre opp en glatt fjellvegg, det blir en utfordring. Du har heller med deg. Før Jean Bisson overtok, var dette et populært sted for fjellklatrere. Noen av de gamle boltene deres er her fortsatt. Jeg skal vel bare hoppe og trykke på sirkelknappen for å gripe fatt. Det stemmer. Og husk å lene deg tilbake før du hopper vekk fra bolten. Da får du mer høyde. Takk for tipset. Jeg skal gjøre et forsøk. Han så visst ikke at jeg kom inn. Hold deg ut av syne og ta bilde av alle togrutene hans. Da kan vi begrense letingen etter Clockwork-delene hans. Greit, det fikser jeg. Hallo, Arpeggio her. Hallo, her Arpeggio. Har du tid til å slå av en prat? Selvfølgelig alltid til deg, kompis. Men må du ha på den høyttaleren på telefonen? Ja, jeg tenker bedre med beina i bevegelse. Det pumper blod til hjernen. Ja, naturligvis. Man må sørge for litt blod til hjernen. Men si meg, var det noe viktig du ville snakke om? For det første, kommer dere fortsatt som planlagt for å hente det nordlysbatteriet? Ja, vi er godt på vei. Luftskipet mitt skulle komme frem i slutten av uken. Bingo! For det andre, når får jeg se den Clockwork-hjernen din? Kunne godt tenkt meg å kjøpe den, jeg. Vi så min misunnelige hulebor. Du har allerede brorparten av delene. Vil du tilegne deg min beskjedne andel av robothulen og berøve meg alle mine jordiske... Nei, hørte du det? Bison har gjemt plantegningene til jernhestene i abbortrofeene sine. Gå til fisken over peisen og stjel tegningene.
Slapp av, kamerat. Du skumsvett jo. Det er bare det at jeg har funnet en lur måte å bruke de Clockwork-delene jeg har på. Alle tiders! Skynd deg ut av hytta nå, før du blir oppdaget! Høres ut som du gjør god bruk av din andel av robot-delen. Men Clockwork-hjernen blir her på luftskipet hos meg inntil videre. Men når jeg kommer for å hente nordlysbatteriet, kan det være jeg lar deg få titte? Det høres fint ut. Forresten, er du klar til å sale opp og dra til Paris og slå hæla i taket? Ja, luftskipets hypnotisørbølgelengder følger spesifikasjonene fra grevinnen. Og før Dimitri ble tatt på noe utsynsvis, gjorde han en god jobb med å få distribuert krydder gjennom avtruppen sin. Høres ut som du mangler litt nordlyselektrisitet. Du har rett. Du sitter med den siste brikken i puslespillet, det manglende leddet. Når batteriet er ombord, vil ingenting kunne stoppe klobanden. Paris blir vår! Ja da, ja da. Men da ses vi i slutten av uka, da, eller? Greit. Ha det, Bison. Fatt godt mot. Horda! Forsiktig. Jeg har hørt fra kutta i podden.
venninne min. Vær på bak alle sammen. Dette er noe sommerleir. Dere får ikke lønn av dere som går rundt og somler, mens det er en 20 i området. Jernhesttogene med den parabolantennen. Toppen av fjellet, hva? Skulle ikke ta lange tida. Takket være Slys innsats, vet vi nå hvor alle de tre Clockwork-delene her i området, to lunger og en mage, befinner seg. Jean Bisson har podet hver av delene til lokomotivet på et av jernhesttogene sine. Denne forbedringen gjør at togene kan kjøre døgnet rundt. Så vi får ikke sjansen til å snike oss ombord mens de står stille. Når de kjører, er det bare én måte å komme ombord på. Gjennom en luke i taket på konduktørvogna, som dessverre er låst. De må ryddes av veien. Først må du samle inn kryddergassene fra ballongene over byen, og så lande bakpå konduktørvogna og sprenge låsene. Når kysten er klar, gjør jeg meg klar og hopper ombord på jernhest nummer 1 når den kjører forbi rett utenfor byen. Med litt hell har vi den første Clockwork-lungen om et par timer. Det er forferdelig! Jeg kan ikke tro det!
Ro deg ned, Bentley. Hva har skjedd? Murray gikk for å få seg noe å spise. Og så ble han tatt av politibetjent Fox. Carmelita? Er hun her? Ta det med ro, Bentley. Jeg vet hvordan hun skal tas. Men jeg vet ikke hvor hun har sperret Murray inne. Jeg er vant til å ha alle fakta på bordet. Ro deg ned. Carmelita er ikke så ondskapsfull som grevinnen. Jeg følger etter henne uten å bli sett. Hun ser sikkert til Murray før eller siden. Greit. Det er en god plan. Bare ikke bli tatt, du også. Jeg vil ikke være alene igjen. Thank you.
Hei, forbryter. Har du det bra der inne? Jeg vet det er trangt, men du får ikke støt så lenge du sitter stille. Jeg klarer meg å ta posen med seg, men du! Og jeg var sulten. Det kommer ikke til å vare så lenge. Så fort jeg har fanget resten av banden din, så kan vi dra. Jeg er glad for at du ga meg seimen og sånn, men er ikke du litt på kant med Interpol akkurat nå? Jeg er en ærlig purk. Når jeg tar Cooper-banden, får jeg bevist min uskyld, og alle skjønner at konstabel Nila lurte meg i fella. Du mener politisjef Nila? Hun har vist blitt forfremmet. Samme av det. Bare sitt stille. Jeg skal ut og lete til vennene dine. Murray, jeg er her for å få deg ut. Dette greier du aldri. Det er tre hengelåser på, og politibetjent Fox har alle nøklene. Hør her, kamerat. Du vet at jeg er en ekspert i lommetyveri. Den er en hard nail, Sly. Og hvis du klarer å ta en nøkkel, så bør du løpe fort. Carmelita legger sikkert merke din og løper etter deg. Overlat henne til meg. Løp og gjem deg! Jeg skal nok finne deg. Bare vent. Du kan ikke snike deg inn på meg. Politiet finner deg. Du har ingen steder å gjemme deg. Kramp av å stå inn i den der boksen. Med glede.
Du vet jo hvor mye jeg nyter å kødde med Carmelita. Ja, så snart. Vi ses i tilfluktstedet. Ok, Sly. Vi må bryte oss inn i jernhesttogene. Men den eneste inngangen er gjennom konduktørvogna, og den er låst. For å spåsen lenge lov, må du samle inn den ultra-ustabile denaturerte kryddergassen fra de ballongene som svever over byen. Hvordan skal jeg komme opp dit og samle inn gassen? Murray har allerede kapret dette isflyet. Hopp opp på stiveren, så flyr han deg opp i en passende paragliderhøyde. Og forresten, ta på deg en spesiell vakuumryggsekk, så suger den automatisk opp gassen når du har sprukket en ballong. Høres moro ut. Når du har samlet inn nok gass, må du lande direkte på konduktørvogna på toget. Hvorfor direkte på konduktørvogna? Denaturert kryddergass er veldig ustabil i lave høyder. Hvis ikke du lander direkte på konduktørvogna, rekker du ikke å frakte gasstanken til låsen før den eksploderer. Så enten lander jeg direkte på konduktørvogna, eller så blir jeg sprengt i fillebiter. Det stemmer. Kjemi kan være en hår herre å tjene. Hold deg godt, mann! Kommer oppover! Finn en konduktørvogn og prøv å lande.
selv. Hallo, karer. Dette er Jean-Pison. Dere har vært skikkelig flinke med å losse krydderet fra de båtene. Om ikke lenge så kommer et av jernhesttogene mine og henter varene, så de kan bli distribuert. Vær på vakt, og når vi er ferdig med disse kryddergreiene, holder vi en skikkelig jaktfest. Går ut i skauen og dreper noen bjørner. Hjernes nummer én kommer forbi hvert øyeblikk. Jeg ser det. Det kjører fryktelig fort. Bare hopp opp på konduktørvogna og gå ned gjennom luka. Bare blåbær. Dette går jo strykende! Vi har allerede stjålet en av de tre Clockwork-delene til Jean-Pison. Dessverre blir jernhest nummer to og tre litt vanskeligere. Først må jeg hoppe ombord på jernhest to og komme fienden i forkjøpet og ødelegge luftforsvaret med det radiostyrte helikopteret. Når det er gjort, blir det opp til Sly å gjøre underverker inne i toget for å få tak i den andre Clockwork-lungen. Murray! Du må fange noen av bjørneungene her omkring for å få åpnet veien til en dresin som er her i nærheten. Den trenger vi for å innhente jernhest nummer tre.
Bare ta det med ro. Bjørneungene vil ikke bli skadet. Men det gjør vaktene. Klare brasene. Hvis bare jeg kan innhente det toget. Dette virker. Sly har ikke en sjanse til å komme seg gjennom toget hvis ikke jeg får satt luftforsvaret ut av spill. Det var godt jeg satte en ny kanon på det radiostyrte helikopteret. Skal vi se. Kryssknappen slipper bomber, og firkantknappen skyter fremover. Jeg bør bombe de rakettkasterne. Vi får hett her. Hvis det var avionikkpakken, da gråter jeg. Thank you.
gjøre jobben ferdig. For å innhente jernhest nummer tre. Men for øyeblikket er den i gjæret inne. Ikke noe problem. Jeg river det gjæret sønder og sammen. Det metallet er for seigt, både for bombene mine og musklene dine. Nei, her må vi nok sette vår lit til en litt sterkere kraft. En mors kjærlighet til sitt barn. Har du noe du vil si? Ja, jeg har vært så heldig å finne to bjørneunger. Hvis du setter dem sammen innenfor gjæret, begynner de sikkert å slåss. Bjørner i den alderen er veldig asosiale. Moren hører bråket fra slåsskampen, og kommer sikkert og befrir sine tagene. Jeg skjønner! Den store mammabjørn river ned gjæret som ingenting, bare for å befri unga sine. Det stemmer. Se opp, bjørnunger! Dere blir jaktet på av mørregutten. Murray.
koordinatene på den neste bjørnungen. Kjøre for fort. Det er ikke sikkert du rekker å hoppe ned. Slapp av, Bentley. Det finnes mer enn én måte å komme på den konduktørvogna på. Den andre Clockwork-lungen skulle være festet i ovnen på lokomotivet. Vis deg fram dit og ta den. Du skulle sett så mange rakettkastere det var festet på disse vognene. Det krevde stor finesse fra din side å uskadeliggjøre luftforsvaret. Thank you.
hvor mange rakettkastere det var festet på disse togene. Det krevde stor finesse fra min side å skadeliggjøre høyt forsvaret, og vi skal finne det. Ok, karer, det er nå det gjelder. Tiden er kommet til å bryte oss inn i jernhest nummer 3 og knabbe magen til Clockwork. Toget går for fort til at vi kan hoppe på det her i byen, så vi må innhente det med den nye dressinen til Murray. Når vi er i stilling, hopper Sly ombord og begir seg fram til lokomotivet. Mens han vandrer gjennom toget innvendig, gir jeg luftstøtte med det radiostyrte helikopteret mitt. Jeg har planlagt dette som et typisk togran. Hvis vi gjør jobben riktig alle tre, hva kan da gå galt? Bison er en snodig type. Klåbanden deler Clockwork-delene mellom seg, og så tar han magen og lungene. Det får meg fortsatt å grøsse. Du kan grøsse senere, når du ikke kjører med en antikk dressin i en halsbrekkende fart. Godt poeng. Det er på tide med en togrøveri. Oh,
Clockwork er like trygg som en snømann om vinteren. Skulle likt å møte den snike som plyndret hjernestogene mine. Herre jemeni, jeg ble varmlagt ned i kragen når jeg tenkte på hvordan jeg ville slå han ned. Jeg dreper han som en utrydningstrua ugle. Cooper, tenkte nok jeg fant deg her. Du kan ikke holde fingrene fra Clockwork-delene, hva? Jeg gjør det egentlig bare for å treffe spennende damer som deg. Hvis du vil ha spenning, hva med å hoppe opp på toppen av toget? Jeg skal nok få hjertet ditt til å slå fortere, og kanskje du får se den nye doningen min også? Nei takk, Nila. Jeg har sett nok allerede. Hva er problemet, Pudder? Redd for at du ikke kan slå meg? Trenger du hjelp fra de små venner dine, eller? Kom inn, små venner. Nila har meg på kornet. Er det mulighet for støtte fra lufta? Jeg har allerede sendt radiostyrte helikopteret mitt. Gutt blir tatt på senga. Kom igjen, Cooper. La oss leke litt. Hva i alle dager? All right, lille radiostyrte venn. Deg skal jeg nok få utslettet kjapt. Litt av et luftshow, lille venn. Hvis du sier det så, Puddel. Hei, Sly! Hva er det Clockwork-maget litt kjapt? Denne gamle brusinen begynner å falle fra hverandre! Jean Bisson har lært leksa og boltet magen fast. Vi må sprekke motorblokken for å få den av. Da gjør vi akkurat det. En velplassert bombe ned i skorstein på toget. Kommer til å slå den løs. Bare gjør deg klar til å gå i tekning. Ikke så fort, kompis. Den Clockwork-delen er min. Vi skal bli mine alle sammen. Thank you.
kan bli en stor smell! Jeg har en urolig mage i hendene, men bortsett fra det har jeg det storartet. Gjengen og jeg hadde klart det umulige. Vi hadde klart å robbe alle jernhesttogene til Jean Bisson, og dro av gårde med ikke mindre enn 3 Clockwork-deler. Og som en ekstra bonus hadde vi satt en stopper for krydderdistribusjonen til hele Nord-Amerika. Det sier seg selv at vi var ganske godt fornøyde med oss selv. Jeg kan ikke si det samme om Carmelita. Nok en gang måtte den uskyldig mistenkte politikvinnen rømme fra purken. Det var gøy i starten, men jeg begynner å synes litt synd på henne. Jeg mener, hva om de erstatter Carmelita med en annen? Jeg vil ikke ha en ny purk på nakken. Takket være henne er jo alt dette moro. Før eller senere må jeg finne en måte å få renvasket henne på. En annen måte enn å melde meg til politiet.